Men vi har en annen enkeltstående hendelse som har skapt store problemer for dere i ettertid. Bryllupet. Fortell litt om det først. Ja, drømmebryllupet bare. Så. Ja. Ja, vi skulle ha det litt sånn luksus med tanke på gjestene, at de skal få det beste. Det skulle være top notch. Ja. Ja. For det første er det to dagers bryllup da. To dagers bryllup? Ja. Ja. Og jeg så jo den vakre bryllupskjolen. Hvordan var det slik at valget falt på den? Det var jo spesialsydd. Det var jeg som bestemte og bestilte. Mm. Mm. Og ringer, husker du hva de kostet? Rundt 13 000. Ja. Hvordan klarte dere å finansiere det? Det var kreditkort først. 50 000 kroner i utgangspunktet var det kreditlånet på. Mm-hmm. Og vi har sett på hvor mye det har vokst til i dag. Det har vokst til 175 000 kroner. Ja. Skikkelig luksusbryllup, ja. Det er det det kostet dere å prioritere andre ting. Og dessverre er dette kredittlånet bare en liten del av alt dere har nå. Jeg føler det liksom legger meg på skuldrene hele tiden. Mm. Og det er tungt å bære med hele tiden. Mm. Hvordan preger det parforholdet? Veldig. Det er jo veldig liksom... Vi holder sammen kun for barnet, egentlig. Skal dere lykkes her nå, så er det at dere må finne litt tilbake til det dere hadde denne dagen. Mm. Og la det samholdet hjelpe dere videre nå, i den tiden dere er nå. Mm. Ta hånd om hverandre, og så ses vi senere. Mm. Takk. Skal vi se det? Takk. Vi har brukt ting på bryllupet, for eksempel, som har ført kjempestor gjeld nå. Og så det liksom noe som ble gjort for å være sammen. Så nå står vi nesten liksom sammen kun fordi at vi må, ikke fordi at vi vil nesten.